Excuse me, I come from Norwegian television. Can I ask you a question? Yeah. Yeah. Have anyone told you that you look like Carl I. Hagen? What is the name? Carl I. Hagen, you look just like him. Yes. Yeah. Carl I. Hagen, have you... Oh. you look like Carl I. Hagen. Can you do me the honor to parody Carl I. Hagen? Who's Carl I. Hagen? Carl I. Hagen har lang ferie i år på spanske Costa Blanca. Noe av det strategen Hagen pønsker ut av velgerangen er å bruke norske oljepenger til å sende nordmenn til Spania. Fordi her er det varmt og godt. Her er det varmt og godt. Her er det varmt og godt. Fra, skal vi si, mars til november. Man kan spille golf. Man kan spille tennis. Man kan spille spansk. Man kan gjøre forskjellige ting. Man kan forskjellige ting. Yeah. Okay. Wow. Vi har altså fått 80 milliarder kroner. Vi har fått 80 milliarder kroner. Å bruke noen få av disse milliardene til de som bygget opp landet og ikke bare saltet det ned. Det blir ikke noe press i innenriksøkonomien av det. Det blir ikke noe press i innenriksøkonomien, Edved. Det blir sånn rett. Jeg kan tro det. Fantastisk. Du har gjort en fantastisk jobb. Ok, takk. Bye. Bye.